Et legeme som er i bevegelse har en tendens til å være i bevegelse og forbli i bevegelse. Et legeme som står stille har en tendens til å forbli stille og være i ro. Så det er litt av utgangspunktet her, litt av overskriften i forhold til kurset ledelse i prestasjonskulturer. Det handler om organisasjoner, mennesker i bevegelse mot et eller annet. Agendaen i dag. Vi kommer til å starte med en presentasjon. Velkommen. Av Kjell Marius, som er i, og Birner, som blir hjelpelærer i kurset. Så kjører jeg en introduksjon av emnet prestasjonspsykologi. Så tar jeg om læringsutbytte. Hva skal dere ha ut av det her? Hva vil arbeidsgiver se på papiret at dere kan? Når dere har fått papiret på deg. Og så litt om arbeidskrav, som dreier seg om hva dere faktisk må gjøre. Det kan være gruppeinnleveringer, obligatoriske ting. Pensum, pensumbok, hva forventes at dere leser. Så tar vi spørsmål og svar mot slutten. På den biten kan det hende vi skrur av kamera, slik at vi får litt mer flytende dialog. Og så tar jeg helt til slutt litt om neste gang. Neste forelesning. Hva skal vi da? Greit. Mitt navn er Kjell Marius Herskedal. Noen av dere kjenner meg fra før. De aller fleste har jeg hilst på så vidt, eller litt mer enn så vidt. Jeg studerer ved Liverpool John Moores University i Liverpool og pendler litt frem og tilbake. Men jeg er mest i Molde. Jeg er based her, og så drar jeg en uke i måneden kanskje der bortover. Så jeg kommer til å være litt, her hele tiden. Jeg har jobbet her siden 2005. Vært med på å starte opp sportmanagement i Molde. Sammen med Hallgeir og Knut Anders Fostervoll i starten. Og nå har vi blitt litt større og litt flere. Studentene ser ut til å bli enda flere i år enn hva det har vært før. Så vi er på tur opp, og det er bra. Jeg blir fagansvarlig for det emnet her. Ledelse i prestasjonskulturer. Og jeg bruker egentlig all min tid på deg, på ting som skal opp og fram. Enten det er spillere, enten det er organisasjoner. Sette meg inn i hvordan trenere kan påvirke klubben i å bli en utviklingsorganisasjon, prestasjonsorganisasjon. Slik synes jeg er spennende. Og jeg håper også at dere, og kanskje kunne påvirke dere i løpet av kurset her, det blir litt viktig for meg at dere henger dere litt på. Vi skal jobbe i grupper, team, gjennom hele kurset. Der jeg håper dere, i hvert fall en del av dere, får litt gnisten på det med å lære. Mer og mer, bli litt bedre hele veien. For det er det kurset dreier seg om. Å bli bedre over tid. Yes, så jeg vil ha fagansvaret her. Det er især ansvaret hvis det er spørsmål som er litt tyngre fra deres side. Så det var i korte trekk. Så har vi Birner. Hei.
Jeg heter Birnir Egilsson og kommer fra Ísland. Jeg har bodd her í Norge í 3 år. Min bakgrunn bachelorgrad í ingeniørledelse management frá Reykjavík Universitet. Og svo fullførti jeg min masterstudier hér í Høgskúlanum Molde nú í maí. Og í team sport management. Jeg har alltid haft veldig stor interesse í sport, spesielt fotball og handball. Men når jeg alltid trende i trett, men når jeg var 17 år gammel, så var jeg bilulykke. Så dessverre kunne jeg ikke spille fotball og handball, men interessen her, og derfor tror jeg veldig heldig godt å være lærer og studere noen som min største interesse min masteroppgave, som jeg var fullførte nå i mai, var en god suksess. Den handler om fotballspillere, hvordan de opplever å gå i topp lig i Europa. Fordi som de vet, så når du er god i fotball, så går du ut til beste ligene. Veldig ung ofte, og det er bare veldig liten prosent av fotballspillere som er suksessiv. Og jeg vil mene at de er ikke forberedt nok for denne overgang. Fordi det er veldig, veldig mange faktorer som spiller inn i. Det er ikke bare god nok å være god fotballspiller. Du trenger å... Det er utrolig mange faktorer som kommer inn i. Sosiologiske, psykologiske, kulturelle, miljø, støtte. Du møter nytt folk, nye trenere, manager. Og det er utrolig mange faktorer. Og så jeg... Island er kjent for mange gode fotballspillere. Så jeg tok 8 spillere. 4 suksessive og 4 ikke suksessive. Og jeg kikket på hva disse gruppene gjorde riktig, og hva disse gruppene ikke gjorde riktig. Og det var veldig, veldig gøy å se hva disse gruppene gjorde og den ikke. Og mine resultater det kom opp mange nye spørsmål, som jeg synes er veldig spennende. Og for meg så handler forskning om det, å få opp nye spørsmål til å svare. Og derfor er jeg veldig spent å fortsette med mitt studier, og mine ambisjoner er å gå i PhD. Jeg er veldig spent for denne kurs. Jeg tror opplegget er fantastisk og gøy. Så jeg tror at det vil være fin kurs. Jeg skal være sånn hjelpelærer og veileder, som ser mest om gruppene, hjelper gruppene. Og han skal selvfølgelig fortelle dere mer om opplegget. Men ja. Gjøre. Og så, Abirner, kan dere benytte seg en ressurs når dere skal jobbe i teamarbeid og trenger å søke opp litteratur? Han er en rev på det. Og i forhold til kvalitet på produktet deres, gjerne støtte dere på Abirner. Så vi kommer til å operere sammen i starten. Og så litt mer vær for oss etter hvert, sånn at vi jo blir samkjørt. For vi har heller aldri jobbet i lag sånn direkte. Og nå skal vi faktisk publisere sammen. Og sammen med Hensette Martin Littlewood i England. Så det kan bli spennende. Så han er bare å bruke gjennom kurset. Nå vet dere hvordan han ser ut. Og så går vi videre. En prestasjonskultur. Liten engelsk definisjon er det her. Men det dreier seg om at organisasjonen har delt tro, delte holdninger, delte mål, delte
handlinger fram altså, og på alle nivåer I organisasjonen. Slik at hele organisasjonen, om det en fotballklubb, om det et noe som jobber offshore med oljerigger, at de vet akkurat hva de skal gjøre, og hva produkt de skal skape til slutt. Det var veldig viktig at kvaliteten på det produktet høy, og at det innenfor hva de enige om at de skulle oppnå. Så det ekstremt ofte resultatfokusert. Men resultatet, det definerte resultatet, kan være veldig forskjellig fra organisasjon til organisasjon. Det kan være veldig ulikt. Team Williams, Formel 1, har dere sikkert hørt om. Slutten av 90-tallet hadde de 350 ansatte, ingeniørbedrift. Men og nå har de rundt 500. Ekstremt vanskelig, vil jeg tro, å lede noe sånt. Slik at alle jobber med felles fokus hele veien. De har ulike kompetanser. De får ikke noe manual på hvordan de skal jobbe. De slippes inn I det, og så må de begynne å finne ut selv. Men Frank Williams han peker ut retningen. Dit skal vi. Og så det å begynne å jobbe. Og når du leser om, og det kan dere lese om I den boka her, der flere sånne type prestasjonsorganisasjoner, som Bayern München for eksempel, Chicago Bulls, Team Williams. Jeg lurer på om de også har tatt for seg Toyota, men kanskje ikke denne boka. Her det ulike beskrevne slike typer organisasjoner. Og det utrolig hvor mye energi de legger inn I å få den bilen til å gå hakket fortere enn motstander, som målet. Skal alltid være et lite hestehode foran. Plukkes en bilen etter hvert reis. Går over alle deler. Kan vi utvikle noen små deler, slik at bilen går litt kjappere neste gang. Mye jobb for en bil og en fører. Men det som flott med, altså de opererer som en familie. Identitet hele veien. Alle feirer hvis de vinner. Bortsett fra sjefen selv, som da setter seg ned og planlegger neste reis. Så de på jobb igjen neste dag. Ok. Her jo fra NASA sitt sånn der Mars-bil, holdt jeg på å si. Noen har følt med på det. De har greid rett og slett å få et sånt kjøretøy til å lande på Mars og tar bilder. Ekstremt høy kompetanse skal til for å få til noe sånt. Mye samarbeid og bygd opp organisasjonen på sånn måte at du har ingeniører og andre avdelinger sant, for å få helheten til å fungere. Så sitter en kar på toppen der også. Ganske imponerende produkt kan også gå inn I en sånn prestasjonskultur, der de har holdt på I 50 år med type både luftfart og romfart. Utvikle seg hele veien. Og visjonen det jo å rett og slett informere verden og bringe ny kunnskap. Så spørsmålet om det her så viktig? Det viktig at en bil kjører fortere enn en annen bil? Det viktig at vi får noen bilder fra Mars? Hva poenget? Det her noe for det? Hva vitsen med at jeg bruker 4 år av mitt liv til å studere trenere og managere om hvordan de fungerer I rollen sin og hvordan de ønsker å lede I de bedriftene med.
Så det kan vi egentlig tenke litt på. Det noe for det? For alle mennesker ikke like. Det oppdaget jeg første gang jeg jobbet på Glamox på samlebånd. Jeg monterte varmearmaturer og lys. Jeg holdt det til 3 måneder. Jeg må hele tiden ha noe nytt. I alle fall på arbeidsfronten. Mens andre kan jobbe der i 30 år og være fornøyd og glede seg på helga. Jeg tror folk er ulikt konsentrert. Sannsynligvis er dere også ulikt konsentrert. Ulikt fokusert, og, eller ulikt interessert i det feltet her. Noen ønsker seg opp og frem hele tiden. Noen trives med å ta litt mer ro. Vil jeg tro da. Dere kan være et unntak, selvfølgelig. Greit. Dere skjønner kanskje litt hvor det her bærer. År på læringsutbytte. Hva er det jeg ønsker at dere skal sitte igjen med når kurset er ferdig? Hva er det arbeidsgiveren skal se på papiret at dere kan noe om når dere er ferdig med kurset her? Dere skal kunne identifisere forutsetninger for utviklingskultur. Det kan være, har vi økonomi i klubben til å skape en sånn kultur? Har vi kompetansen i form av mennesker og fokuset på menneskene i organisasjonen? Eller kan vi skaffe oss det for å skape en utviklingskultur? Kan også koke det lenger ned på gruppenivå. Dere skal i gang med gruppearbeid snart. Har dere kompetansen i gruppa til å skape et godt produkt? Har dere interesse? Er det her noe for dere, så dere ønsker å skape det gode produktet? Får dere til en driven? Har dere innstillinger? Greier dere å sette dere et mål og jobbe dit sammen? Det er en utfordring, men det er småskala. Får den det til, og jeg håper at en gang i livet at dere får det til for å oppleve teameffekten. At ting fungerer, den er ganske god, og den husker du. Så dere har en sjanse nå i vår til å prøve det. Ja, jeg ønsker at dere skal kunne organisere, vite litt om hvordan man organiserer mot optimale prestasjoner, hvordan man kan bygge opp en organisasjon, klubb, hva det måtte være. Slik at sannsynligheten for å lykkes øker. Og det store problemet jeg ser i klubbene i Norge i dag, er at de er for utydelige i målsetningene sine. Visjonene. Vanskelig å... De skal jo ikke være håndgripelige, men det er litt vanskelig å lese. Som er kanskje ikke tydelige nok. For folk i organisasjonen, kanskje. Ofte så finnes den der likevel. Jeg snakket med så mange trenere og managere nå. Veldig få av dem har kanskje hatt sånn tydelig nedskrevne mål med det de gjør. Men, og verdier. Men det er tydelig at de har verdiene likevel. De vet hva det er. Det er bare ikke skrevne på samme måte. Det er litt vanskelig å uttrykke det, men det ligger der. Så her kunne dere gjort en jobb, tror jeg, for å gjøre det litt enklere. Dere skal kunne jobbe i team. Dere skal kunne lede et team, hver og en av dere skal lede teamet dere er i, mot en av oppgavene. Det får dere prøvd på. Dere skal løse en case, dere får oppgave som dere skal løse på rundt 1,5 uker hver gang. Og dere skal kunne presentere et produkt, enten skriftlig, muntlig eller i annen form som vi blir enige om. Her kan jeg være til en viss grad fleksibel,
hvis det virker fornuftig å gjøre det slik, så kan hende vi bli enige om det. Eller vi kan gjøre det slik, for det passer bedre til arbeidet dere gjør. Kanskje vil noen legge ut produktet sitt på Himoldex. Da må dere jobbe godt, ok? Så det var læringsutbytte. Arbeidskraver i kurset, det vil si det dere må gjøre for å få papir. Dere må gjøre teampresentasjonene deres. Skriftlig, muntlig, hva vi blir enige om. Det blir 5 stykk i løpet av semesteret. Alle skal inn. Her kommer jeg til å diskutere med dere etterpå. Skal vi kjøre medstudentvurderinger? Det vil si, skal dere anonymt sette poeng på hverandre innenfor gruppa? Og kanskje gi noe velmenende råd nederst? Skummel øvelse. Vi kommer ikke gjøre det uten at dere er med på det. Men jeg har laget opplegget klart i tilfelle dere vil. Jeg har også diskutert med NVE Universitetet i Bergen hvordan vi kan gjøre det her. På en best mulig måte, men vi var enige om at hvis dere ønsker det selv, så kjører vi. Hvis dere ikke ønsker det, så blir det gruppearbeid, presentasjon, karakter. Hvis dere er enige om at vi skal gjøre det, blir det gruppearbeid, presentasjon, karakter på presentasjon, men også en vurdering dere har av hverandre i gruppa, anonymt, inn på deres mappe i fronter. Og det høres skummelt ut, og det bringer dere ut i ubehaget. Men samtidig så er det ofte når den skyver folk ut i ubehaget at den lærer. Kan det være opp til hvert team da? Når alle er enige i det? Jeg tenker at de vil ha likt grunnlag for karakter på alle. Så enten gjør vi det, eller så gjør vi det ikke, tenker jeg da. Det betyr litt mer arbeid på dere. Det betyr en god del arbeid, mer arbeid på meg enn Birnir. Men fordelene igjen er at vi slipper rundene med at to i gruppa som har gjort mesteparten av arbeidet kommer og er sur på slutten av semesteret. Og den og den har ikke gjort noe. Da vil det vises hele veien hvem som jobber, kvaliteten på det som gjøres. Det vil vises veldig kjapt hvis noen er fraværende, ikke til stede. Og min leveregel som fagansvarlig er at ingen her skal papire på noe de ikke kan. Så det har passet godt inn i det nå. Det kan ha sett litt mer press på hver og en av dere til å skape et bedre produkt. Men tenk på det, vi tar diskusjon etterpå, etter vi har slått av kamera. Så får vi litt mer flyt i det. Greit. Vi skal ha enkelte obligatoriske forelesninger. Og jeg skrev forelesninger sånn, for det kan være type intervju. At hvis jeg er så heldig å få inn en kompetanse inn på et av temaene vi har, så hadde det vært fint om alle var her, for da skal dere stille spørsmål til den personen. Vi skal jobbe med spørsmålene i forkant. Og vi skal jobbe med organisasjonen i forkant, slik at dere finner ut hva dere trenger å vite for å komme videre med oppgaven deres. Så jeg håper å få inn 2-3 personer til intervju. Jeg har tatt kontakt med Molde fotballklubb, trenerteamet der nå, i forhold til teamarbeid, men fotballens verden vet jeg slik at om vi får et ja, så er det ikke sikkert de kommer. Om vi får et ja, så kan det hende hele gjengen må komme dit, så sitter vi og venter i 2 timer. Så bare vær obs på at den verden vi går inn i nå, den består av travle personer. Og det er litt av sjarmen her. Men det hadde vært veldig morsomt å få til, så jeg prøver. Og hvis vi ikke får det til, så finner jeg en annen vinkling, en annen oppgave. Som blir nest best da, men vi skal lære av det nå. Greit.
Så det ønsker jeg obligatorisk. Hvis det kommer kompetanser inn, så skal vi vise at vi er. Og det er den beste reklamen dere kan gi ut til. Forhåpentligvis kommer Martin Littlewood, som jeg nevnte i stad, i oktober. Han jobber i Everton-systemet og er min veileder. Og kan sikkert fortelle oss litt om talentutvikling eller utvikling av prestasjoner i Everton. De er jo bra på å få mye ut av lite, så det kan bli interessant. Lite i, kanskje i Premier League-verden. Skal man tenke sånn? Greit! Pensum. Tema. Pensumboka finner dere i bokhandelen, regner med. Noe som har vært å sette etter den. En der. Ja. Flott. Supert. Det var ikke sånn boka som vi hadde på prestasjonsutvikling 2, vel? Nei, den er tjukkere. Den her er tynnere. Men den er veldig bra. Dave Collins. Den er skrevet i 2011, så den er ganske fersk. Han er moderne. Og den er innom, så her, ja, det står jo her. Teamarbeid, teamledelse, har den et kapittel om. Men så har du større bolka på talentutvikling. Prestasjonsledelse. Prestasjonsutvikling i praksis, som en Martin Littlewood forhåpentligvis. Og Birner. Og jeg kommer sannsynligvis til å invitere hun som har vært president for Maltisiske olympiske komité, som jeg også samarbeider litt med nå. Det kommer hun jobbe med unge spillere nå, som blir sendt ut til engelske og italienske klubber. Så det kan også være interessant. Og så siste kapittelet, best når det gjelder. Her blir sannsynligvis i å få lese. Likedan der. Kanskje den. Kanskje Birner der. Og her blir det andre enn i som får lese. Greit. Hvis det er spørsmål, så noterer bare ned, så tar vi det etterpå. Ingen problem. Og spørsmålene som kan oppstå. Det blir jo i forhold til vurderingsform. Hvordan settes karakter her? Jeg har sagt litt om det, men det kan være spørsmål. Undervisning og veiledning, hvordan gjør vi det? Og veiledning får dere mye av her. Undervisninga vil bli halvtimes seanser. Kompakt, komprimert. Det kan være fire kapitler i boka. Vi koker ned til en halvtime for å få en god start. Og deretter får dere en oppgave. Og oppgaven er slik at dere må hente inn litteratur som passer til deres vinkling av oppgaven. Det finner dere på nett. Og så veileder vi. Så pensum for hver og en av dere blir ulikt. Det er grunnboka som dere henter inn selv. Det som passer til arbeidet dere gjør i hver enkelt gruppe. Jeg tror det blir mer interessant. Jeg tror dere kommer til å huske mer. Det vil si at det er grunnlaget. Dere har anledning til å lese i forkant for å få tyvstart på gruppearbeidet. I den. Og så jobber dere derfra. Alt dette er hva dere gjør i. Jeg fikk et spørsmål på mail også. Er det mulig å sitte i Oslo, for eksempel, og ta det kurset her? Og på det obligatoriske ønsker folk er her, og jeg kommer til å skrive opp hva som er obligatorisk og ikke legge ut i fronter. Og jeg har sagt litt om hva som er obligatorisk. Utover det så blir det hver enkelt gruppe. Hvis det er en gruppe der en person i Oslo for eksempel,
Så blir det opp til en gruppe å vurdere om det her er gangbart eller ikke, om dere tar det via kanaler, via internett, mange muligheter, om det fungerer eller ikke. Finn ut hva som fungerer. Så jeg forskriver det over på gruppa. Hvis det ikke fungerer, hvis det ikke fungerer, så vil det komme fra meg som studentvurdering, medstudentvurdering. Så ikke som dere holder dialogen til meg om Birner på det. Ok. Det kan være spørsmål.